Takk til alle som bidrar for at anlegget kommer opp. Takk til banemann Tor Gundersen for fantastisk jobbing. Takk til alle som gjør hva de kan for at dette skal gå smidig. Vi er i gang. 1 ganger 40 minutter. Ready mot Norge, U17. Ready. Spilte i går 3-3 mot Stabæk, og de tapte 4-1 for Drammen. Norge U17 tapte dessverre sine matcher 3-1 for Drammen i går, og 1-0 for Stabæk i går. Nye muligheter i dag, selv om det ser kanskje mindre lyst ut for noe avansement til semifinaler som spilles fra klokken 13.45 i dag. Selvsagt ønsker vi Norge U17 lykke til med forberedelser og gjennomføring i sine bestrebelser mot mesterskapstider. Det eneste laget som i turneringen også får lov å be om en timeout. Alle vet også at noe av bandyutstyret kan være dyrt, og det skal vi ha respekt for. Vi hadde en story i går, en gjenglemt ny bandykølle inne i utbytteboksene som noen ved en inkurie har fått tatt med seg. Og det er mulighet for å tilbakelevere den i dag med fullt alibi. Optimized Bjørk 4+, Gold Edition. Rødt skaft, den bandykølla vil eieren svært gjerne ha igjen, også i dag. Thank you.
Vi har passert 5 spilte minutter. Og igjen, matcher på Marinus viser kun tiden på døgnet. Ikke noe I relasjon til matchen, annet enn tidspunkt for matchstart. Ja. Herman, ja. Han fem her. Niende spilleminutt. 1-0 ledelse for Reddy. Målskåring. 31 Lars Holmsen gjør mål.
En kuriositet kan jo være at den snøen som fjernes fra 12.000 kvadratmeter isflatte på Marienlyst og kastes I haugen nå, den blir til World Cup skisprintløyper og til NM på ski 2020 på Konnerud.
til dere som har barn og ungdom. Nyttårsaften på Marienlyst en fantastisk fin greie fra klokken 15 til 17. Fakkeltog med ungene med avslått lys på Marienlyst en gripende utgang av året. Så hjertelig velkommen til et gratis arrangement i regi av Ski og Ballklubben Skjold. 15 til 17 på Marienlyst. Vi pleier å være et sted mellom 200 og 400. Det er faktisk så fantastisk. Still opp hvis dere har sjans. Minutter spilt passert, og vi har det samme igjen. Spiller 1 ganger 40. Vi har 20 minutter igjen av matchen. Vi har en 1-0 ledelse for Reddy på Norge U17.
Neste match med start programsatt 11.45. Stabæk Drammen. Stabæk har vært solide og flinke og levert sin lagoppstilling allerede. Drammen altså. Og hva dette? Jo, det Norge U17 som har sine forberedelser til mesterskap, for de de eneste som får lov å be om time-out i denne turneringen. Ett minutt tillegg i spilletiden til 41. Begge lagene spilte i går to matcher. Norge står poengløse etter gårsdagen. Reddy har ett poeng, så om denne matchen skulle ende uavgjort, så har vi ikke teknisk behov for straffeslagskonkurranse. Men vi kunne tatt den der til gavn for 17.
Kom igjen da! Halvtimen passert spilt. Vi har 11 minutter igjen av matchen, og en 1-0-ledelse for Reddy mot Norge U17.
Neste matchen altså går som planlagt uten banepreparering, så hvis noen ønsker mer rent I målgården, så må noen hente skjufler og ta den jobben. Utligning for Norge U17, herlig! Vi har 1-1 I matchen. Ragnhild, stå på U17! Og fortsatt snabbe 10 minutter igjen å spille. Målskårer for Norge U17, nummer 7, Bjørn Humvik. Fire minutter passert spilt, og vi har 7 minutter igjen. Thank you.
Takk til Knut Hole oppe I liften som står og filmer mange av matchene og legger ut på YouTube på Stabæk sin kanal der. Herlige bilder fra gårsdagen allerede nytt. Bra filming og bra initiativ og bra gjennomført. Takk til Knut Hole for den jobben. Minutter passert. Vi har 4 minutter igjen å spille. Vi har 1-1 I matchen. Og teknisk ikke nødvendig med straffeslagskonkurranse. Om det skulle stå likt ved spillestriden slutt. Passert 3 minutter igjen. Passert. Vi har mindre enn 2 minutter igjen å spille. Mindre enn minutter igjen.
Da var den matchen unnagjort, ender likt 1-1. Ingen nødvendighet med straffekonk, og vi slik at Reddy ender med 2 poeng på tabellen mot eventuelle slutspillplasser. Norge ender med 1 poeng. Så får vi se hvordan resten av dagen ender før vi annonserer hvem som skal spille hvilke semifinaler. Ingen av disse lagene er nok kvalet for det.